fortsatt er. Men vi var inne på Bård Pavlovčić, hopp på nesten 250 meter, har jo hatt sine utfordringer, Pavlovčić. Ja, var jo ned mot 230 meter også i dagens trening. Får et nok godt opp. Se på det løftet der da, nei, se på dette! Ja, vi advarte mot det. Han har slitt med utfordringer rundt vekt og slike ting. Men potensialet som skihopper, det har det jo aldri vært tvil om. 233 meter. Ja, det ser ut som det meste er på stell igjen nå for Pavlovčić. Han gikk nok bakken her i Planica utrolig godt. Og ekstrem høyde. Og for de som har fulgt VM i Vikersund på NRK og Oberstdorf hos oss, så ser man jo at kurven her, den skiller seg vesentlig.